Her er lagene som fra neste år er klare for spill i 3. divisjon i Finnmark. Neverfjord, Kvalsund og Alta IF sitt andre lag gikk videre etter å ha slått ut Bjørnevatn under kvalifiseringsrunden i Lakselv i går. Nilkil åpna kvaliken med en betryggende 5-1-seier over Bjørnevatn. Og da Alta gjorde kort prosess med samme lag, måtte guttene fra Bjørnevatn reise hjem med 2 tap i sekken. Dermed ble den siste kampen mellom Nilkil og Alta i realiteten en oppvisningskamp, der de to lagene fikk muligheten til å feire opprykket på best tenkelige måte. Første omgang ble likevel ikke noe særlig til forspill, men det var Alta som sørget for å dra festen i gang. Midtveis i omgangen blåste dommer Mikkel Sara for straffespark etter følgende situasjon. Jørgen Holmgren gjør seg så klar han kan, mens Altas Eddie Elde stepper opp. 1-0 sto seg også til pause, men Alta fortsetter presset også etter sidebytte. Etter en fin kombinasjon på midtbanen er Ragnar Vasshaug igjennom. 2-0 til Alta. Nilkil gjorde sitt for å komme tilbake i kampen, og like etter skulle Lasse Hansen få en god sjanse. Headinga dyttes like utenfor. Corneren derimot klarer kvalsundværingene å krangle i mål. Men reduseringa annulleres for offside. I stedet var det Alta som kjørte på. Petter Dahle får servert og slår til. 3-0, og da var kampen punktert. Nilkil skulle riktignok få sin redusering på indirekte frispark innenfor 16-meteren. Men det var Alta-guttenes dag i går, og det var også tydelig på stemninga etter kampen. Og når det gjelder spill i 3. divisjon, er optimismen stor, også blant spillere. Nei, jeg tror det går veldig greit. Jeg tror vi holder bra nivå i 3. divisjon allerede i dag. Hva mener du med bra nivå? Nei, vi har nok hevda oss til blant de 4 beste i hvert fall. Og det er det som er målet? Ja, jeg vet ikke om det er noe mål, men det er mye bedre for oss på A-laget, sånn at vi får litt bedre matching. Så det var helst det som er. Det var det beste. Ted Andreassen forteller hvor viktig det er for Alta IF å ha et lag nettopp i 3. divisjon. Sjøl er ute på banen og spiller. Ja, man må prøve seg litt. Jeg har spilt en kamp tidligere, så bare skøy. Hvor viktig er det for Alta å ha et lag i 3. divisjon? Nei, det er veldig viktig. Den arenaen i 4. divisjon er for dårlig hvis vi skal utvikle spillere til 2. divisjon. Så vi er veldig glad for at vi er kommet i 3. Og det er den beste utviklingsarenaen for juniorspillere, det er 3. divisjon. Trener for Nilkil, Ivar Sørnes, var heller ikke misfornøyd med gårsdagens utvikling. Han forteller om et Nilkil som vil gjøre seg bemerket også i 3. divisjon. I dag var det virkelig bra. Og når, etter den første kampen, og når Alta leder, hørte tikka inn på meldingen 1-0, vet du, og da visste jeg at vi var der. Ja, for da var kampen kjørt her. Hvordan synes du det var å få matching med Nilkil mot Alta 2 og Bjørnevatn i dag? Ja, det var fin matching. Bjørnevatn var kanskje litt svakere enn ventet. Men Alta var gode, det visste vi. Og den spiller jo typisk Alta. Nei, vi var litt hemma. Vi fikk et par skader. Så fikk vi en av bekkene som pådro seg et kort, så han måtte stå over. Så derfor slet vi litt på bekkplassen. Føler du at du fikk et blikk av hvordan hverdagen i 3. divisjon kommer til å bli? Ja, det har jeg fått nå. De har jo fått, de synes det var jævlig artig spillere, for de fikk litt trøkk i kroppen og få kjenne på nivået. Og det likte de egentlig, selv om vi taper. Så. Vi fikk et lite pekepinn om det da vi spilte mot PFK i Kvalsund. Sånn, da fikk vi fysisk juling, og de synes det var, selv om vi tapte, så var det jævlig ålreit å kjenne på nivået. Mm. Dere kaller dere Nilkil nå, men FK Stallo er et alternativ. Hvordan klarer dere uansett navn i 3. divisjon? Ja, guttene har hatt møte på, og de har sagt at vi skal ikke spille i 3. divisjon for å spille der. Vi skal spille der for å være blant de beste.
Og det med litt trening, altså. Så hvis vi dobler dosen fra i år, så tror jeg det ikke skal være noe problem. Så Nilkil er ikke med i 3. divisjon for å henge med. De er med for å gjøre en verdig innsats. Ja. Lykke til. Takk skal du ha.